Tusen takk, Anna. Tusen takk til organisatorene og alle som har kommet for å høre på I dag. Jeg tenker jo at min rolle å fortelle litt om dette prosjektet som jeg har jobbet med I ganske mange år. Så mange år at jeg litt sånn forsiktig med å si hvor mange, egentlig. Og prøve å trekke liksom ut noen deler av denne historien som kan være relevant I dag, slik situasjonen nå. Det spørsmålet jeg egentlig alltid får dette. Hvorfor skriver boka om Equinor? Hvorfor gjorde du det? Hvem har betalt deg for det? Og for min del, så jeg har ikke fått så mye penger av Equinor. Jeg fikk denne kulepennen her av Erik Haaland, som sitter der. Det egentlig så langt det har kommet penger til meg fra Equinor. Men for meg så dette en historie om det moderne Norge, og først og fremst en historie om makt I det moderne Norge. Så jeg ser på boka mi som en slags uoffisiell maktutredning, egentlig. Jeg jo østlending, kommer fra Oslo, har ingen egentlig nære forbindelser til oljeindustrien, ulikt veldig mange som kommer fra den andre siden av Norge. Og oljen på en måte noe som alltid har drevet og puttret litt på i nyhetene og rundt omkring, men ikke vært sånn sentral I bevisstheten. Jeg har alltid ønsket at det var en bok som på en måte litt lettfattelig og henvendende kunne på en måte fortelle historien om norsk olje. En sånn bok klarte jeg ikke å finne, og derfor har jeg prøvd å skrive den. Så dette her egentlig et sånn folkeopplysningsprosjekt, tenker jeg. Lavterskelsbok om olje. Jeg tenkte også på den som et oppspill til debatt, fordi det jo åpenbart, som Anne har sagt, og ja, at det mye å snakke om når det gjelder både Equinor og Norge og oljen i slik vi står I dag. Sånn, jeg ga ut boken I høst, og jeg kan jo si at sånn som på folkeopplysningsbiten, så føler jeg at det har gått veldig bra. Jeg får veldig mange gode tilbakemeldinger fra lesere, og boka selger bra. Når det gjelder oppspill til debatt, så synes jeg kanskje det har vært litt mer krevende enn jeg hadde trodd, egentlig. Men dagen I dag jo et veldig bra I så måte. Jeg synes det vi skal diskutere kjempespennende. Hva vil vi med Equinor? Det ble så hersens lite det bildet der. Jeg jobbet med dette her da I 6 år. Ja, det egentlig det der som står med skriftlige og muntlige kilder, det veldig sånn cirka, fordi det var mange flere av alle. Jeg har jobbet mye I arkiver og besøkt mange steder I Norge og utlandet som relevante for historien. Jeg jo I utgangspunktet forfatter, altså skjønnlitterær og sakprosa forfatter, og jeg tenkte liksom for å formidle denne historien, så tenkte jeg å bruke litterære grep, og det vil dere oppdage når dere leser dette her, at det mange scener og mange skildringer og mye karakterer. Og I utgangspunktet så hadde jeg en slags arbeidshypotese om at historien om Statoil som en sånn familieroman. Sånn type Buddenbrooks. Alle familieromaner skal ha 3 generasjoner, minst I hvert fall. For ellers du ikke en ordentlig familieroman, da du noe annet. Så i Buddenbrooks så på en måte historien grunnleggende sett at du har første generasjon, gründeren. Boom! Han etablerer huset I byen. Så har du den andre generasjonen. Det han som kommer og gjør huset respektabelt. I dette tilfellet her så ville det vært Harald Norvik. Og tredje generasjonen, det da alt går til helvete. Altså Helge Lund. Det var på en måte arbeidshypotesen. Da det slik at det jo ikke alltid at på en måte virkeligheten helt vil anpasses til, vil være med på de ideene og skjemaene man har I utgangspunktet. Så boka mi ble annerledes enn det, men jeg slutter sånn, selve boka egentlig I 2014, og så har jeg på en måte en epilog som trekker noen linjer videre. Slik at ja, jeg blir litt I fortiden.
hovedrollinnehaveren. Altså, det også viktig for meg at I denne boka her så Statoil helten. Det kan høres litt rart ut, men det synes jeg var viktig på mange måter. Jeg var ikke interessert I å skrive en historie veldig utenfra. Jeg ville prøve å forstå de menneskene som jobbet I Statoil på forskjellige nivåer I selskapet, hva de opplevde, hvilke beslutninger de tok den gang de tok dem. Ikke noe prøve å gå inn der jeg føler at liksom, drama I denne historien Og av den grunn så ble intervjuene særlig viktig for meg I arbeidet med denne boka, og jeg tror noen som jeg har intervjuet sitter her I dag. Uansett, tusen takk til alle dem som har fortalt. Det var forbausende mange som ikke ville stå åpent fram, og flere ble anonyme jo tettere man kommer opp til nåtiden. Det jo ikke så rart, egentlig. Men jeg synes også det kanskje sier noe om på en måte Statoils posisjon og hvordan vi snakker om olje I dag. Det nok litt tausere nå enn hva det var tidligere. Som helt tenkte jeg at også det ligger noe I identiteten. Du fanger det opp når du snakker med folk I og rundt selskapet. Og du får veldig inntrykk av dette Statoil som et litt annerledes selskap. Det har ikke denne helt tilsvarende liksom, bakgrunnen til Exxon eller BP for den saks skyld, selv om det også her en sterk gründig skikkelse, åpenbart. Det et sosialdemokratisk selskap. Det et selskap som skal forsøke å bygge landet. Det et annerledes selskap. Det et selskap med verdier. Og det ligger ganske sånn, føler jeg, fremdeles veldig I selskapet. Jeg prøver å vise et lite eksempel på det her oppe, men jeg tror den faksimilen der så blek at det vanskelig å se hva som skjer. Men det her et lite utsnitt fra internblad til Statoil som heter Status. Og helt I begynnelsen av selskapets historie, 1975, som for så vidt også kvinneåret, så drar informasjonslederen der ut til Norskall, som driver med sånn avgrensningsboring ute på Statfjordfeltet. Og hun en kvinne, og dette her på en måte banebrytende, høres litt rart ut, men det det, fordi det første gang, sies det der, at en kvinne overnatter på en borerigg. Det ble også en veldig dramatisk konflikt rundt dette, fordi det amerikanske boresjefen sa at nei, du kan ikke være her, det helt umulig. Ja, hvorfor ikke? Jo, fordi women and horses are bad luck. Der har du på en måte noe av de konfliktene som på en måte kjennetegner industrien første tiden, altså amerikanere, nordmenn, og hva man kan kalle den gamle tid og kanskje den nye tid. Men særlig dette her med at på en måte Statoil skal være et annet selskap. Jeg skred jo til denne jobben og kom jeg ganske langt utenfra. Jeg forfatter som sagt, og så jobber jeg I en menneskerettighetsorganisasjon som heter Norske Helsingforskomitee. Det har jeg gjort siden 90-tallet. Så noen særlige forutsetninger for å skrive denne boka har jeg vel egentlig ikke, men kanskje én. Og det at jeg kjenner en del til noen av de områdene der Statoil har engasjert seg I utlandet, hovedsak da Russland og Aserbajdsjan. Og egentlig så var det utgangspunktet for en annet utgangspunkt for min interesse for dette her var at når jeg satt på flyene til Baku så traff jeg hele tiden oljefolk og det var veldig interessant å snakke med dem synes jeg og jeg tenkte også at her det en historie som ikke fortalt altså om norske selskaper I utlandet og hvilke dilemmaer de havner I og det var et av da motivene for å jobbe med dette her. Nå kommer dere til å bli litt overrasket når dere ser neste bilde. De neste bildene, egentlig. Men jeg tenkte, altså når jeg skriver dette her, så prøver jeg også å forankre oljehistorien litt I på en måte, skal vi si, norsk kultur. Da. Så jeg har sett etter oljespor I norsk kultur. Og egentlig så har jeg valgt meg på en måte, jeg har jo fire deler I boka. Det ble ikke tre. Jeg har fire deler I boka, og da det på en måte, hver av de har sin historie. Og 70-tallets oljehistorie, det tenker jeg på da Flåklypa Grand Prix, der du har den norske geniale sykkelreparatøren. Men han har ikke penger, og så kommer den arabiske investoren, og de bygger den fantastiske bilen og vinner det store billøpet. Og det kjennetegner litt av på en måte ingeniørånden, optimismen og
ja, liksom tänkningen då kanske runt första del av oljealdern. Och det är också ganska sån organiskt förankrat I Statoils egen historia I och med att guldfaksingenjörerna hade liksom Solan och Ludvig som såna maskotfigurer och hela tiden gick runt och mens de drev och snekret samman moduler och citerade ja det är farligt det och så vidare. Nästa historia. Det är på en måte då oljen blir sexy då kan man säga. Vilket som flera här husker det. Så ja så på 80-talet så så är det ju förbrukarfest och olje liksom sånt centralt då, I denna I både I Norge och här och bara sån ett citat som kännetecknar det var Alexis som säger det att att pengar inte är allt är ett eländigt uttryck som är ment att beroliga de som inte har någon. Han här, det är från en NRK-serie som blev laget av Jan Kjærstads romantrilogi om Jonas Wergeland. Forføreren, oppdageren, erobreren. Och det brukar jag då lite sån för att karakterisera 90-talet och internationaliseringen till Statoil, alltså Norge, världen, världen I Norge är det Jonas Wergeland snackar om. Och först och främst så har alltså TV-programmet heter Att tänka stort. Och det kan man se att präger också Statoil och på något sätt kanske också tidsånden lite på 90-talet, hvor det var typisk norsk att vara god och hvor det också var lite sån optimisme runt detta internationaliseringen, det att världen var liksom den kalla krigen var avslutet och det såg ut att vara en möjlighet för att på något sätt ja, att värdena till Statoil skulle kunna liksom ta rot också I andra städer I världen för exempel I Azerbaijan som jag skriver väldigt mycket om och dit Statoil kom väldigt tidigt efter självständigheten till det landet. Den här är det kanske inte så många som husker men detta här är det välger som historien för den sista delen av oljealdern och det är en NRK-serie som heter Mammon. Det handlar egentligen det är lite förvirrande men det är alltså en räcke män I slips som bränner varandras hytter och dräper varandras söner. Men utgångspunkten är att det är en sammansvärgelse, en konspiration med utgångspunkt I Norges handelshögskola. Tidigare stjärnstudenter där har ingått en allians för att driva med sån inside trading och kursmanipulering och så vidare och det är denna konspirationen som dessa journalisterna avslöjar då. Och meningen med att liksom ta den här konspirationstrillern är på något att på ett tidspunkt på 90-talet runt 2000 med privatiseringen kanske lite för så blir det mer stille runt oljan. Och det har nog med att göra med att Høyre och Arbeiderpartiet blir mer eniga så akkurat som I gamla dagar så var mor och far eniga om säkerhetspolitiken så blev de eniga om oljan. Samtidigt så har man känslan att även om man inte hör så mycket så sker det ting framdeles. Den här kom ut I 2014 och det var ju samtidigt med att oljekursen började att falla och det kom röda tal för Statoil. Okej, jag snackar alltså en annan ting som jag måste kanske sån huvudpoäng med att snacka med det jag försöker säga nu är att allting kunde varit annorlunda. Det vill säga att det är alltid ett rum för att göra ting på nytt eller pröva och ändra på ting. Och när man ser Oljenorge nu så kan man kanske få intryck av att det var nött att gå sån, men det var det överhuvudet inte. Och sånt sett så är det intressant att bara sammanlägga lite med Storbritannien. Alltså vi fant ju olja på omtrent samma tid. Men historierna tog väldigt forskjellig väg och här har jag snackat egentligen mest med sån brittiska akademiker och slikt som har sett lite nöjare på forskjellene då. För dem så är det oss som har det kontrafaktiska exemplet självsagt. Så till att börja med så är det ju en av tingene som kännetecknar Norge är extremt höga kostnader
dårlig prosjektledelse, kostnadssprekker. Statfjord var på 70-tallet en kilde til utrolig mange avisoverskrifter over hvor mange ganger budsjettene til til mobil sprakk da. Og det var også en del opplevelse av at Norge ikke hadde kontroll på leverandørkjeden og så videre. Dette var et stort tema den gang. Den ble glemt veldig fort, blant annet fordi at oljeprisen steg drastisk etter revolusjonen i Iran, noe som gjør at alle overskridelsene var inntjent i løpet av 100 dager eller noe slikt. Men britene hadde en helt annen helt andre kostnader på sin del, så det var en sånn positiv ting, kostnadskontroll for britene. Veldig mange av britene var også ekstremt skeptiske til altså den politiseringen av oljen, altså at statens rolle var så sterk og så fremtredende i Norge, og at det var vanskelig for de internasjonale selskapene å få det armslaget de angivelig da burde ha. Så dette var det de mente var på en måte negativt. Men denne siste innvendingen ble på en måte en litt teoretisk innvending, som også ble motsatt av en del liksom, fakta på bakken, for å si det sånn. Både det at de internasjonale selskapene valgte å være her, og alle de positive tingene som skjedde i Norge. Fordi det store forskjellen er at i Norge fikk du en fremvekst av en veldig stor leverandørindustri, ikke bare sentrert rundt noen steder, men spredd over hele landet. Hele den norske delen av Nordsjøen ble nok i større grad preget av teknologisk innovasjon. Og igjen etter oljen i Nordsjøen er det et gigantisk oljefond. Den britiske oljen ble på en måte brukt opp på Thatchers budsjetter på 80-tallet i stor grad. Og det de britene, eller mange av dem i hvert fall, trekker fram som den store forskjellen på den norske og den britiske oljehistorien, er Statoil. Statoils rolle som statens intermest, som da driver av innovasjon og av industriell utvikling. Ja, her har vi altså gründeren, han som plasserer huset i byen. Arve Johnsen. Veldig vanskelig å komme utenom ham. Veldig, veldig vanskelig å komme utenom han. En av de tingene som gjorde at Arbeiderpartiet og Statoil ble så sentrale, var jo at selskapet ble etablert i 1972, men allerede i 1970 så skrev Arve Johnsen et notat etter at Ekofisk ble funnet i 1969, hvor han på en måte trakk veldig klart opp hva som ville være konsekvensene av dette, både for Norge, industrielle muligheter, men også geopolitisk hva det ville ha å si for Europa, at du plutselig hadde en kjemperessurs da i hjertet av Europa, eller ja, Norge er jo ikke akkurat hjertet av Europa, men ja, i Europa i hvert fall. Og det han var veldig opptatt av, han kom jo fra USA og hadde studert amerikansk oljehistorie der, var på en måte kontroll. Kontroll over, nasjonal kontroll over ressurser, nasjonal kontroll over industriell utvikling, for det skulle ikke bare være noe man passivt høstet fra, det skulle liksom bli, skulle skape en industri. Og disse tankene, de vant gjenklang hos enkelte i Arbeiderpartiet, særlig Jens Christian Hauge og Finn Lied, som var jo høvdinger og helt sentrale i arbeiderbevegelsen, og særlig som industripolitikere. De var på en måte gudfedrene her, og ja, jeg skal ikke gå så mye inn i detalj her, men med de to som på en måte gudfedre, så ble Statoil etablert som det operative selskapet Arve Johnsen ønsket, og ikke som det holdingselskapet mange, både i Arbeiderpartiet og ikke minst i Høyre, var opptatt av å ha. At du skulle ha et selskap som skulle eie, men skulle ikke drive og kludre ting til, det skulle de private få lov til. Men slik ble det ikke. Gatekamper har jeg skrevet. Den første delen av oljehistorien kjennetegnes av ekstremt mye konflikt. Det er konflikter da mellom fraksjoner i Arbeiderpartiet, der disse tre som jeg snakker om på den ene siden, og Jens Evensen og flere andre står på den andre siden. Det er konflikter mellom Statoil og embedsverket, det er konflikter mellom Høyre og Arbeiderpartiet, og det er konflikter mellom
Statoil og nordmennene og de store amerikanske selskapene. For dette var jo selskaper som var vant til å reise verden rundt, som har stort sett større økonomier enn de landene de investerte i, og som var vant til å spille nærmest pingpong med nasjonale myndigheter. Så det er på en måte vanligvis er det jo liksom, du leter etter konflikt for å kunne skrive et narrativ, og her er det slik at det ble for mye. Det er, man må liksom bare ta ut noe av denne kranglingen. Men hele det forholdet til amerikanere er også veldig dobbelt, fordi amerikanere de drar ikke herfra, de blir her. Når du snakker med dem, så har de stort sett bare positive ting å si om, eller ikke bare, men veldig mye positive ting å si om Norge. Først og fremst den stabiliteten at når avtalen ble inngått her, så visste du at det ville vare. Og et høyt utdannet arbeidere og et veldig kompetent embedsverk. På den negative siden så har du fagforeninger og en masse annet ræl, men det var et veldig godt forhold, og symbiotisk egentlig, hvor også Statoils første år er jo å være læregutt hos amerikanerne. Statfjordfeltet ble helt sentralt, og der jobbet da Statoil sammen med Mobil. Men Arve Johnsen var en strategisk type og ønsket hele tiden å utvikle selskapet og utvikle selskapets egen kompetanse. Og særlig var han opptatt av rørledninger og et stort sånt prosjekt som Statoil jobbet på gjennom mange år, endte opp med, med å bli dette Statpipe, hvor den store bragden var å kunne krysse norske renner da. Så allerede på slutten av 70-tallet så kom denne rollen som teknologiutvikler veldig, veldig klart, kom det tydelig fram da i Statoils identitet. Gullfaks ble det første egne norske prosjektet. Det var altså ingeniørene gikk rundt og snakket, siterte Solan og Ludvig. Og det var også igjen dette her Statoil som et annet type selskap, et av underprosjektene i hele Gullfaks-operatørskapet, var å oversette alle mulige amerikanske oljeuttrykk til norsk. Så Universitetet i Bergen og Statoil jobbet som gjerne med dette her, da, og du fikk en manual på den størrelsen, større enn boka mi, med det oversatte altså engelske uttrykk til norsk. Jeg tenkte bare å nevne en annen sånn, eksempel på Statoil som driver for teknologi. Altså den norske oppfinnelsen i siste generasjonen eller to, som kanskje har vært viktigst og ja, tjent mest penger i hvert fall, det er noe som heter flerfase. Det kan virke, ja, det er jo ikke så lett å, altså det høres ut som en måne som har forskjellige soler eller et eller annet sånt, men altså flerfase handler om transport av forskjellige typer kjemiske substanser i rørledninger. Hvordan du skal klare det uten å skape kaos. Det var en veldig stor utfordring og, gjennom oljeindustrien, fordi hvis du hadde gass, du hadde olje, du hadde væske, du hadde en masse annet sand og uhumskheter, hvordan kunne du transportere dette uten at hele greia klogget seg til? Dette var det noen matematikere som fant noen løsninger på, men alt dette, denne utviklingen av flerfase, som på en måte revolusjonerte egentlig hele offshore-sektoren, det skjedde under Statoils, med Statoil som drivhus, da, kan du si. Så det var veldig mange, en del av disse tingene her, dette er jo på en måte, mye av dette her er fra Arve Johnsens tid, en del ting fortsetter etterpå, så som flerfase. Men Arve Johnsen, når jeg leter i arkivene til Statoil, så er det interessant å se hva man finner på slutten av hans periode. Han satt jo da fra 1972 til han måtte gå i 1987, slutten av 1987, på grunn av overskridelsene på Mongstad. Men en av de siste brevene han sender ut, egentlig, mens hele Mongstad-katastrofen er under utvikling, det er et brev hvor han sier at ja, nå som Kongsberg våpenfabrikk er gått konkurs, ville det vært en fin idé om vi kunne slå sammen det med Statoil, og også Raufoss ammunisjonsfabrikker, for å kunne skape et konsern med virkelige muskler. Så det er på en måte noe av liksom sånn tenkningen begynte å gå et stykke ut. Og en del av den, skal vi si,
de holdningene der det vel som ligger bak at det gikk så ille som det gjorde på Mongstad. Jeg drar ikke hele den historien her. Men jeg tenkte å snakke litt om Statoils forhold til staten. Og en av de kildene som jeg hadde veldig mye glede av på mange måter, det han her, Hans-Henrik Ramm. Han ikke her I dag, tror jeg. Nei. Kunne vært her. Men han en av en av flere egentlig yngre høyre folk på slutten av 70-tallet som ser problemer med Statoils rolle. Og han en av de som driver gjennom den store Statoil-reformen I 1984. Jeg ser bare noen av liksom sånn noen av på en måte de liksom overskriftene da på forholdet mellom Statoil og staten. Altså det ble jo operatørselskap det sørget Arvid Johnsen for. Men det ble også laget en norsk modell med tre selskaper, altså et helstatlig Statoil, et halvstatlig Hydro og et privat med Saga. Og så det at Statoil blir så mektig, altså I 1984, bare som et eksempel, så har de, står de for 12 milliarder eller noe slikt av industrielle investeringer, mens resten av industrien står for 8. Så du har et selskap som I så stor grad kontrollerer pengestrømmene at det naturlig nok får en masse makt, kontrollerer også kan du si, stortingspolitikere rundt omkring og kan egentlig gjøre som det vil. Og Arvid Johnsen sier da at det ikke noe problem fordi Statoils interesser statens interesser. Men det I flere saker hvor det kommer fram at slik det ikke. Og det derfor da Høyre går fram og reduserer Statoils andeler og skaper dette statens direkte økonomiske engasjement, altså at staten får pengene direkte. Det blir jo sett på som sånn, eller kalt for en vingeklipping, men du kan også se på det som en måte å profesjonalisere selskapet. Da. Altså gjøre det til et selskap på likere vilkår med andre. Hopp litt videre. Så på 90-tallet så kommer det historikerne lager et begrep som heter det oljeindustrielle kompleks. Det jo sånn kjent litt konspiratorisk type begrepssammensetning. Du kaller alltid et kompleks. Også. Men det har samtidig en liksom... en grad av brukbarhet, tenker jeg, I og med at du har felles interesser hos på en måte en god del av både forvaltning, selskaper, fagforeninger og så videre. Og noe av den tausheten jeg snakker med skyldes vel kanskje det at folk kan liksom flytte litt fra departement til Statoil, oljedirektorat og gli litt sånn frem og tilbake. Og I disse, folk kan gå fra de store partiene og til selskap og tilbake igjen. Ja, det et interessant begrep å diskutere, synes jeg. Ja, med privatiseringen så skjer jo så går Statoil på børs, og det også ytterligere liksom sånn måte å trekke seg ut av politikken da. Egentlig det jeg prøver å vise her hvordan staten slipper taket, mens fremdeles eier. Med fusjonen så blir Statoil, altså I 2008 med Hydro, så blir Statoil fullstendig enerådende, ikke fullstendig, men I hvert fall på produksjonssiden, med noe sånt som 80% av virksomheten, ekstremt dominerende på norsk sokkel. Jeg prøvde å reise rundt på kysten, snakke med leverandørbedriftene, hva synes du om det? Og alle sa, vi liker ikke det, men vil dere si det I boka mi? Nei, det vil vi ikke. Det på en måte noe av det, altså det skulle være konkurranse på norsk sokkel, det drev fram teknologisk utvikling, men nå har vi ikke en slik situasjon lenger. Ja, så har jeg et par minutter til. Jeg bare har noen eksempler her, og dette her litt med på en måte hvordan Statoil tenker sånn, om sin rolle I Norge. Svært stort I et lite land vil I fremtiden være ønskelig for selskapet ikke å ha høy profil. Mye viktigere å profilere seg I de riktige sakene, I de riktige mediene, I de riktige, viktige målgruppene. Så det
straight from the horse's mouth, for å si det sånn da, ikke sant? Altså dette her har å gjøre med en ubåtstrategi, hvor du på en måte går under overflaten og prøver å sette premisser, prøver å påvirke de riktige. Dette her er på en måte litt av hva vi ser nå. Og av den grunn så skriver jeg I boka mi om Statoil som den femte statsmakt. Det kom en del kritikk av eierskapsmodellen I forbindelse med oppslag I DN I høst etter boka mi om at de 800 milliardene som investert ute siden privatiseringen, nesten 20 år, har gitt antagelig null avkastning. Da. Så jeg tok opp det, og på politisk kvarter var jeg mot en dame som jeg vel kan si var en del av det oljeindustrielle kompleks, og hun syntes det var utrolig dumt å komme og snakke om det. Jeg syns på en måte bare sitatet litt godt for å si hvor vanskelig det å prøve å snakke om disse tingene. Ja. Det jeg egentlig ikke får tid til nå, men som kanskje Anne kan stille meg spørsmål om, dette her. Og det internasjonaliseringen. Her ser du Harald Norvik sammen med John Brown og David Simon fra BP. Fordi fra 1990 så går Statoil ut. Jeg synes denne lille greia her fra en kartlegging av lederne I Statoil I 91 ganske interessant. Der står det for eksempel, har du jobbet utenfor Europa, USA? Og der det bare 7 av 38 som har gjort det. Så forutsetningene for å gå ut var vanskelige, for det var akkurat I land utenfor Europa og USA hvor Statoil endte opp. For å snakke litt om dilemmaene de kom opp I. Dette her en sånt fra en sustainability report som kom ut I 2003, hvor spørsmålet is it possible to do business in a corrupt countries without becoming corrupted? Ja, selvsagt, svarer Olav Fjell der, samtidig med at han jo I ferd med å måtte gå på grunn av en korrupsjonsskandale I Iran. Jeg tror at liksom, kort oppsummering så svaret at nei, det ikke mulig, det ikke mulig. Statoil selv sa det litt I forbindelse med en sånn indre runde de hadde på Angola. Dette her José Eduardo dos Santos, president I Angola over veldig lang tid, utdannet I Baku I Sovjetunionen, og det blikket der litt sånn KGB, tenker jeg da. Men Statoil sier at vi kan snakke om korrupsjon på tre nivåer. Du har på en måte å gi en femmer til en politimann, du har å gi en million for når du inngår en kontrakt, og så har du den store korrupsjonen, og det når staten kapret av en elite som tar alle de store pengestrømmene, men alt skjer på en måte innenfor lover og regler. Det Angola. Ja, et litt stiv Helge Lund her, en annen KGB-mann. Vi kan kanskje snakke om dette her senere, eller? Ja. Fordi jeg prøvde å tenke litt på internasjonaliseringen, og har eier og selskap samme interesser, som du jo spurte om. Og bunnlinjen da jo at de har jo ikke kastet av seg så mye penger. Statoil vil jo være uenig I dette her, det vil si at det vi har der ute verdt mye mer, så I realiteten så har vi tjent penger, og vi kommer til å tjene veldig mye penger fremover. Og det kan jo være. Men det har de også sagt I 30 år, og forløpig så ser det jo ikke så fett ut da. Og så det andre ting hvor jeg tenker på at vi, altså norske stat som eier, interessert av kamp mot korrupsjon, kamp for menneskerettigheter og... og for klima. Og Statoil på forskjellige måter har en tvilsom rolle også på de feltene. Jeg nevner API og APA og sånt her. Det bransjeorganisasjoner som ganske kjent for å... Jeg synes på en måte det et viktig poeng da, at selskapene selv stort sett har sier at de slutter seg til Paris eller opptatt av klimautslipp og forsøker å begrense det på og så videre. Samtidig de medlemmer av bransjeorganisasjoner som gjør alt det skittende arbeidet for dem. Egentlig. Det en modell du ser. API, det USA. APA, det Australia. Men på en måte det en sånn modell som grei å vite om når vi snakker om klima og oljeselskaper. Skremmer opp rett og slett for å rett og slett bare kuppe det nærmest. Jeg bare avslutter med den der, fordi der har boka mi reist til Australia. Så nå den der, men noe leteboring blir det visst ikke der ute, etter hva jeg har hørt.
Du, vi kunne jo egentlig hørt på deg hele dagen. Så det klart vi kunne det. Så du kan jo komme igjen, så kan vi ta det som en føljetong. Men en ting jeg bare plutselig kom på da jeg satt her, og det dette, denne voldsomme informasjonsavdelingen som Equinor alltid har hatt. Den har vi her også, ikke? Og i 1991, jo, jeg tror det flere. I 1991 så var jeg ungdomspolitiker, og klarte å uttale meg da om at jeg var skeptisk til gasskraftverk. Men da ble jeg innkalt til kontoret i Stavanger. Og måtte sette meg på fly sammen med hele sentralstyret der jeg var leder, og være på møte i Stavanger og bli fortalt. Og dette opplever vi også ofte når vi har debatter som går i tilknytning til Equinor, at man blir kalt inn. Det var nylig to stortingsrepresentanter som skulle være med på Norsås, som da ble kalt inn til Equinor for å liksom diskutere igjennom det de skulle da de drøfte. Og dette er jo noe som er litt uvanlig. Det er ikke så veldig norsk, ikke sant? Så dette er litt sånn, har du vært borte i dette... Jeg vil jo si at altså jeg fortalte jo selskapet hva jeg jobber med, og de har vært stort sett veldig hjelpsomme, blant annet noen av de som sitter her. Men det har vært noen problemer også, blant annet med tilgang til arkiver. Så jeg sendte inn noen forespørsler om tilgang til arkiver, og så når jeg ikke hadde fått svart på et år, begynte jeg å lure på hva som skjedde. Så da måtte vi rett og slett altså, forsøke å presse dem litt fra Kagge Forlags side, eller bare spørre. Så jeg fikk tilgang til noe, men veldig mye fikk jeg ikke tilgang til. Så det er jo et tips til alle forskere som da har denne tilgangen, å se på Statoils utenlandsarkiver. For de fikk ikke jeg lov til å se på, det er sikkert en grunn til det. Men jeg opplevde å bli fintet ut egentlig, fordi altså, de sa jo, men vi er et åpent selskap, det er vår verdi. Så derfor er vi alltid velkomne, altså vi stiller, vi hjelper journalister som kommer fra et større redaksjoner, eller akademikere som kommer fra akademiske institusjoner. Men hvem er du? Mm. Så jeg følte at liksom som, ja, de liksom teknikaliteter da, ble brukt for å begrense tilgangen min. Men likevel så har du skrevet en lang og veldig god bok, så jeg tror du selger den også her i dag, bak i salen, kan det stemme? Det kan stemme. Vi har ikke noe køtt av den, så det er bare for din egen inntekt, så ja, da kan du jo signere hvis du vil. Tusen takk, det er mulig, jeg giver deg opp igjen her etterpå når vi skal snakke litt sammen. Flott, ja. Takk skal du ha.